God morgon, dere ser meg ikke så godt. Der. Det er tidlig, tidlig tirsdag. Jeg sitter utenfor jobben med hetta og sånn på, fordi det regner. Jeg hadde glemt å ta med frokost til kjæresten i dag, så det har jeg ikke fått ordnet. Så jeg kjøper meg en banan på jobb. Nå blir det mørkt igjen fordi det kom bil, så det ble litt sånn rart. Kjøper meg en banan på jobben. Det kan godt hende at jeg kjøper meg det som både mellomtid og mellommåltid og lunsj også. Vi får se hva jeg finner. Så kjøper jeg meg kanskje noe pasta eller noe sånt, eller noe salat fra salatbarn. Jeg tror ikke jeg kommer til å få filme det, fordi at det er ikke så lett å filme når man er på jobb. Så derfor så fortalte jeg det nå, så kan jeg heller fortelle helt sikkert hva det var jeg spiste når jeg er ferdig på jobb. Så dere får ha en fin dag, og så starter jeg min, og så etterpå i kveld så skal vi til Oslo, eller til Furuset, på Furuset bibliotek, på sånn bokbad med Linnea Myhre, med signering og sånt, så det blir veldig bra. Så jeg gleder meg til det, og vi skal være sammen heldig i dag også, så det blir også veldig koselig. God morgen! Jeg har fri i dag, men jeg skal snart bort til farmor og bare hjelpe henne med et par ting. Og så må jeg gjøre meg i stand, for jeg og Guro skal kjøre inn til Oslo i dag. Linnea Myhre skal være på Furuset biblioteket på grunn av den boka her. Så jeg og Guro har tenkt til å dra og se på det, og da skal vi ha med oss Helle. Og det blir koselig. Gleder meg. De siste gangene vi har kjørt til Oslo, så har vi alltid møtt på kø. Så det kan jo være greit å bare være forberedt på at det kan skje. Og det har vært veldig, veldig greit å ha den kalde havregrøten i kjøleskapet, for at den har holdt så lenge. Så i dag så tar jeg siste rest med en halv banan oppå. Jeg synes faktisk den havregrøten her er bedre med banan oppå enn rosiner. Men vi hadde ikke bananer i går, så da tar jeg det i dag. Vi er i kjøkkenavdelingen. Farlig, farlig. Farlig, farlig. Vi fant dopapir. Det var liksom det vi skulle ha. Men, jeg synes den her husker jeg så i fjor også. Jeg synes den er så kul. Men, jeg trenger den ikke for jeg baker så mye. Whoopsie doopsie. Whoopsie doopsie. Hva er det? Kule glas. Ikke riv ned. Sånn. Hvis dere hører et stort knas, så var det kvars. Den evige søken etter pepperkakeformer. 5 stykk. Ja, du måtte 60. Ha... 60. Ja, for nå må du jo ha... Du må ha 15 stykker, da. 2, 4, 6, 7. Her er det 7 for 50. Ja, da får du 14 med 2. Det er jo ikke stor krise til, da. Altså, en ikke får, det spør jeg ikke om det var. Nei. Altså, jeg vet ikke om jeg får tatt på hver, vet du. For jeg vet ikke, det er bare 10 centimeter mellom hver. Kanskje du må bare ha på andre hver? Smurf. DIY-video. Men så har du 12 da, i boks. Ja, men er det ikke litt kulere med røde? Jeg synes kanskje det, siden det skal ikke være noe som henger oppe hele året. Mandelkvern, det skulle vi hatt når vi prøvde oss på kremskaka. Ja, men det må du og mamma gjøre en gang til snart. I know. Se på det pepperkakehuset. Veldig fint. Det var kjempefint. Seriøst, jeg elsker det. Det er veldig mange måneder å komme gjennom sorgprosess, altså. Og på person så var jo det tvangs, var bulimi og spiseforstyrrelser og straffe seg selv. Men hvis det hadde vært noen unge jenter da, som er her nå og hører hva du sier, hva tenker du ville vært det mest ideelle måten å takle det på?
Nei, ingenting av de tingene denne karakteren driver med, i hvert fall. Men det er jo det at man må nesten ta det som en utfordring, og ja, ta det for det det er, og vite at man liksom, på et eller annet tidspunkt så går det over, da. Det er det jeg sitter med selv om alt i livet også, når det er fælt, så er det liksom, se seg selv i speilet og tenke, det går over, det ordnes liksom, for det har det gjort så vanvittig mange andre ganger. Nei, jeg har egentlig ikke det. For meg så har det alltid vært veldig naturlig å snakke om de tingene jeg snakker om. Jeg synes det er mye vanskeligere å snakke om, for eksempel, ting som vi ser Norges største rusa-bloggere i dag skriver om, altså om det så er kjærlighet, eller hundene sine, eller barnet sitt, liksom. Det synes jeg liksom er helt avskrekkende. Det kunne jeg aldri gjort. Det synes jeg er kjempeubehagelig. Men av en eller annen grunn så synes jeg at det er helt greit å liksom snakke om ting som folk flest synes er ubehagelig, da. Og derfor tenker jeg at det er jo kjempepositivt at de da kan dele det hvis det kan være til hjelp for andre. Men det er jo ganger jeg liksom har suttet og tenkt at kanskje ikke skal dele dette her, men da er det fordi jeg er redd hva folk skal synes, eller at hvis jeg snakket om spiseforstyrrelser i media 10 ganger på rad på en eller annen måte, og så har jeg lyst å si noe om et eller annet som jeg reagerer på, om det så er liksom retusjering eller hva det skulle være for noe, så vet jeg at det kommer til å bli fremstilt på den måten at det i ser ut som at jeg roper etter oppmerksomhet. Som jeg egentlig selvfølgelig ikke gjør, for da hadde jeg ikke giddet å sagt det, altså da hadde jeg ropt om noe helt annet, hvis det var mer det var det handlet om. Men, og da kostet det veldig mye for meg å dele, eller å ta plass og snakke høyt, fordi at jeg blir beskyldt for å ha andre hensikter, da, at jeg skal liksom, det skal dreies om meg, men det dreier seg jo om det jeg bryr meg mest om, som er da, ja, psykisk helse og spiseforstyrrelse. Nei, jeg vet ikke om det er. Jeg tror du har en veldig viktig stemme i Norge ut mot spesielt unge jenter med spiseforstyrrelse og depresjon og så videre. Og det samfunnet vi lever i, så vil man bli kritisert uansett hva man sier hvis man er en offentlig person. Så, det er sant. Det burde jo ikke vært sånn. Men det er viktig, en ting er også viktig å nevne, at det er ikke bare jenter som har spiseforstyrrelse. Og flere gutter. Det har alltid vært gutter som har spiseforstyrrelse, men vi ser det mer nå, og også den andre veien, at det blir viktig å være stor, for eksempel. Så, ja. Bare ikke ekskludere dem. Var det det du sleit med? Ja, for det gikk på! Ja, og så skrudde jeg den av, og så lyste den fortsatt. Jeg hadde jo ikke lyst til å peke det lyset rett i trynet selv. Du startet med deg, og jeg bare, ja, lysene funderes på. Og jeg bare, Så jeg bare, telefon til Guro, ja takk. Hella er her! Hallo! Vi har nå nettopp vært og sittet og hørt på Linnea snakke på Furuset bibliotek og aktivitetssenter. Og det var veldig interessant. Mm. Det, altså, hun snakker jo om temaer som er veldig aktuelt for meg i hvert fall. Så det er liksom sånn der, nå gleder jeg meg veldig til å sette meg på fly til London og høre på denne. Jeg tror vi blåser veldig. Der, ja. Så jeg gleder meg til å sette meg på fly og begynne å lese den boka her. Så du må lese den ferdig før vi drar. Ja, ja. For jeg tenker jeg skal komme meg til København, ja. Ja, for da skal jeg ha den. Ok. Og jeg tror du skal til København først, eller du skal? Ja, jeg og Petter reiser på fredag. Ja. Skal være borte til søndag. Kjæreste tur. Ja, god tur. Takk. Og bare sånn, hvor deilig er det ikke at vi slapp å si det her på nytt nå som Guro sa Petter? Ja. Altså. Score! Yay! Endelig! Endelig, vi kan si navnet hans! Jeg har vitt dette så lenge! Ja, det har vært et par ganger som vi har liksom sagt Petter, og så bare sånn, å nei, vent litt. Og så må vi si det ting på nytt, for at vi må si det. Så Petter, du har gjort det litt lettere nå, som vi bare kan si navnet ditt, så tusen takk for den. Ja, han kommer til å se det, det er helt sant. Han ser på alt av videoene våre, så vidt jeg har skjønt. Ja, han gjør det. Jeg vil også møte Petter. Ja, men vi hadde jo tenkt å høre om du har lyst til å komme til Moss snart, og så kanskje filme litt og spise middag og sånn. Det var veldig koselig. Nå har ikke jeg filmet på utstudiet, så vi må se han. Jeg har så lyst til å begynne igjen, men jeg synes det er så slitsomt. Så vi får se da. Ja. Men, jeg
sist gang vi filmet, så ble det jo ikke så mange videoer ut av det. Nei, for den der Whisper-challengen kunne vi jo ikke ha. Nei. Og ingen av de jeg filmet ble noe bra, så det ble bare, var det yoga, yoga-challengen som ble... Ja, også... Så tror jeg vi bakte et eller annet. Ja! Ja, vi... Det, det, kaker, ja, sånn ja. Sunne cookies. Mm. Hallo, men det her... Nei, det må nei. En gang etter nei. Det. Dette var i februar. Ja. Det var cookiesen i februar. Det men da... var en gang etter det også. Ja. Ja, det var... Og hva var det vi... For ja, vi hadde... Det var i sommer, fordi at mammaen deres kjørte cabriolet. Ja, ja, det var det. Så... Ja, for vi traff på butikken. Var det rundt 17. mai, kanskje? Ja, det var det. 16. Det var 18. mai. Ja, 16. 18. Det var veldig rundt 17. mai. Jo, for det 16. var inneklemt mandag. Og det var også ja, andre pizza. Ja, det var det det var. Det var det. Vi har løst det! Men det er veldig lenge siden. Ja, for tingen er det som du heller... For i fjor så pyntet vi videre pepperkakehuset, ikke sant? Ja. For det var jo første gangen vi møtte hverandre på den tiden her i fjor. Vi har vært venner i et år! Ja! Og i år så har jeg kjøpt sånn pepperkakekirke, som jeg tenkte kanskje vi kunne pynte. Å, det er så koselig! Så vi går liksom opp i gradene her, liksom. Vi begynte med kirken, så tar vi hus i år. Og så blir det slott nei, da, til slutt. Vi begynte med hus og tar kirken i år, og så slott neste år da, selvfølgelig. Så snart så får vi vel lage dette pepperkakehuset selv også. I fjor så var det en limpistol involvert. Blir det kanskje knekk i år? Hvem vet? Hvem vet? Jeg tror vi skal prøve på det, for i fjor så funket ikke den melisen vi hadde prøvd på. Hvertfall. Så går han å kjøpe sånn der forhåndslaget melis, da. Ja, den er litt hardere. Det kan hende det hadde funket bedre. Bedre, eller så er det bare å lage tykkere melis. Ja. Det også hadde funket sikkert bedre. Fordi jeg lagde akkurat den samme melisen to uker etterpå, og det ble akkurat like dårlig. Ok. Jeg, bare, jeg hadde ikke lært av deres feil. Nei. I hvert fall to feiler før vi lærer av det, ja. Tenker jeg. Mm. Third time's a charm. Ja. Ja. Men det høres veldig bra ut. Det blir koselig. Og da kan jo vi filme litt, og så kan vi be Petter på middag, og så kan du treffe Petter. Ja, det er koselig. Ja. Ja. Og det blir koselig for dere også, ja. Som ser på. Kjempekoselig. Åh, gud, mamma. Herregud, jeg har ikke vært på livestreamen deres enda en gang. Nei. Har ikke nei. Dere livestreamen på en stund, da? Nei, nei det har vi ikke. Vi har men hatt det veldig tatt. Kanskje vi kunne tatt en i ja, desember, da? Ja, fordi at jeg har jo... Jeg har sagt at vi skal prøve å få til en i desember, så... Det hører du. Ja, men det, for at nå har vi jo ikke hatt på kjempelenge. Nei. Så vi kan jo prøve på det. Men nå detter armen min bare lenger. Ja. Fingre ned! Og jeg skal gå. Så da får vi si ha det hele! Jeg er hjemme hos meg. Ha det bra! Da har vi filmet video... Ok. Hele setninger, det er vanskelig. Da har vi filmet videoen vi skulle filme i dag, som kommer ut på torsdag. Og så har jeg nå tenkt å ta meg en tur til kjæresten min. Fordi jeg skulle egentlig ikke til han i dag, men så bestemte jeg meg for at jeg ville det allikevel. Så derfor så sier jeg natta nå. Pia kan godt hende at henger med dere litt til, eller hva jeg skal si. Det ble feil. Hørtes det fælt ut? Det var ikke sånn. Det kom kanskje ut litt feil. Det var ikke sånn ment. Men i hvert fall, jeg sier natta og ha det. Og så ses vi i morgen. Det er kvelden, og jeg skal bare ta meg sminka, for at nå skal jeg snart gå og legge meg. Jeg vet at Guro nevnte det så vidt i går. Vi kommer så etter med det greiene her, at det er ikke morsomt engang. Men vi har nå sett på Sherlock. Det er en britisk serie med... Benedict Cumberbatch og Martin Freeman, er det det han heter? Han spilte i Hobbiten, blant annet. Og Benedict Cumberbatch spiller da Sherlock Holmes, og altså, det er en sånn serie som har fått så utrolig bra kritikk. Det er jo ingen som ikke prater om den serien, og allikevel så har ikke jeg og Guro klart å få oss til å se på den serien enda. Jeg vet ikke hva vi har slitt med og hvorfor vi har vært så trege, men vi har nå sett på den for at tre sesonger ligger på Netflix. Nå fjerner jeg ikke sminka, jeg bare gnir den ut hele tiden. Så Guro hadde begynt å se på den i går, og så var jeg liksom sånn, når hun hentet meg på jobb, hun bare, jeg har sett på Sherlock. Og jeg bare, ok. Skjønte ikke liksom helt... greia, altså det er ikke det at jeg ikke liker skuespilleren, for jeg er veldig stor fan av begge to egentlig. Men det er bare som sagt ikke helt vært noe jeg har sett på enda. Jeg visste vel faktisk ikke at han lå på Netflix en gang, så det er kanskje derfor jeg ikke har sett på den enda, for at
jeg har liksom på en måte ikke hatt noe måte å se på den på, da. Men siden den ligger på Netflix, så får vi jo sett den. Og det er utrolig gøy. Altså, nå har jeg sett, vi har sett på hele første sesongen, og første episoden i sesong 2 var det vel, det ble til at vi fikk sett. Altså, for det første så spiller den så utrolig bra. Og jeg har ikke nødvendigvis et veldig, sånn, veldig forhold til Sherlock Holmes sånn sett. Unntatt liksom Basil Mus, som var en Disney-film da jeg var liten. Men, så det er liksom på en måte, det er kanskje derfor også så ikke jeg liksom vært sånn, åh, den må jeg se med en gang. Men, gud, han er morsom. Han er så morsom, og han er så bra, og det er bare, altså, det er så underholdende, det er så underholdning, og, altså, nå er det jo, det som er med den serien da, er jo det at det faktisk ikke er så veldig mye, hver sesong har jo bare 3 episoder. Jeg tenkte jeg skulle ta på meg litt leppemaske i dag. Den her kommer i video i morgen. Ja, hver sesong har bare 3 episoder, for hver episode varer i 1,5 timer eller noe sånt nå. Så det er liksom nesten som filmer. Noe som, holdt jeg på å si, noen synes kanskje det er litt dumt, fordi at man skulle jo gjerne ønske at man fikk flere episoder, fordi at når man har sett det, så blir det sånn, ja, mer, ja, mer. Men jeg synes egentlig det er litt kult, det. Og hvor mange andre serier ser man som har gjort sånn, da? Så derfor så er det jo bare 3... Ja, 3 eller... Jeg tror sesong 3 har 4 episoder, hvis ikke jeg husker helt feil. Men for de bruker da veldig lang tid da på å filme inn, disse episodene, så de er bare 3 episoder, så det tar jo relativt kjapp tid å komme seg gjennom dem, selv om de er 1,5 time. Men det er bare, den er så bra. Og jeg vet ikke, jeg klarer faktisk ikke å bestemme hvem jeg synes spiller best, om det er Benedict Cumberbatch, eller om det er han Martin Freeman-duden. Men de to sammen er bare helt genialt, og jeg tror det er det jeg liker. Jeg tror det er det jeg liker best, ikke nødvendigvis en av dem, men de to sammen. Selv om Benedict Cumberbatch er genial som Sherlock, det er bare et eller annet sånn... Det er et eller annet men og måten han spiller den på som bare er utrolig, utrolig bra. Men nå skal jeg ha på meg den her mens jeg redigerer vloggen, tenkte jeg, så jeg avslutter vloggen her. Sorry for litt skravling, men vi ses i morgen, og så får dere ha en flott dag og sove godt. Det blir egentlig litt sånn, for dere ser jo den her i morgen tidlig, men jeg sier så godt for det. Så snakkes vi i morgen. Natta!